Velkommen. Vi skal nå se på et eksempel der vi skal finne den antideriverte. Uttrykket vi starter med er av en slik art at vi ikke kan antiderivere det uten videre. Vi må derfor forenkle det, og det gjør vi ved delbrøkoppspalting. Uttrykket vi skal antiderivere, det er 1 delt på x i annen minus 4 dx. Problemet her er at vi ser nevneren her, det er en funksjon av annen grad. Skulle vi bare antiderivert 1 over x, så ville vi jo fått ln x pluss integrasjonskonstanten. Hadde vi hatt et uttrykk av første grad her, så kunne vi brukt teknikken med variabelskifte. Men siden vi har et annengradsuttrykk, så gjør det dette litt mer problematisk. Det vi må gjøre er også prøve å skrive om dette uttrykket her, slik at vi da får noe som er mulig å antiderivere. Og tanken her er at her splitter vi da opp dette leddet her i to ledd. Og det gjøres med delbrøksoppspalting, slik for da faktiserer man nevneren, slik at vi får et uttrykk med et eller annet tall delt på x minus 2. Og så får vi et ledd til. Vi får et eller annet tall delt på x pluss 2. Der er jo x minus 2 og x pluss 2 faktorer av nevneren i det opprinnelige uttrykket. Og dette kan man bruke litt algebra på, og hvis man regner ut dette, så ender man opp med to ligninger med to ukjente, men man finner i hvert fall ut da at denne faktoren A, den må være en fjerdedel, og denne faktoren B, den må være minus en fjerdedel. Og det vi gjør da, det er at vi skriver om uttrykket vi startet med, nemlig 1 delt på x i annen minus 4 dx, som er veldig vanskelig å antiderivere, til da kan vi sette en fjerdedel, som er a på utsida, 1 delt på x minus 2 dx, minus en fjerdedel, og da den antideriverte av 1 delt på x pluss 2 dx. Begge disse to er jo mulig å antiderivere ganske greit. Og trikset her er at vi har brukt en delbrøksoppspalting til å gjøre da dette leddet med et annengradsuttrykk i nevneren til to ledd med førstegradsuttrykk i nevneren, som da er mulig å antiderivere. Og gjør vi det da, så ender vi opp med at dette her blir 1 fjerdedel ln til x minus 2, og så får vi minus en fjerdedel ln x pluss 2, bruker absoluttverditegn her, pluss integrasjonskonstanten c. Kan vi faktisk forenkle enda mer? Vi har fortsatt faktoren en fjerdedel på utsiden, men når vi har ln til noe minus ln til noe annet, så kan vi faktisk skrive dette som ln til, holder vi bare absoluttverdien, absoluttverditegn her, x minus 2 delt på x pluss 2, slik, pluss integrasjonskonstanten c.
Poenget her er at ved hjelp av algebra, i dette tilfellet delbruksoppspalting, så endrer vi da det opprinnelige uttrykket til noe som er antideriverbart.